Trestiklands nasjonalpark. Vi skal gå herfra i dag og inn til Budalsvika. Det regner jevnt godt enda, men det er meldt om penere vær. Så her er vi nå. Fin vei de har lagt opp her. Infoplakater om området. En sprukken platte av gneis, ja. Overlevernes rike. Men den høla kommer nok ikke litt inn i dag, for da må vi gå 4,5 kilometer. Da må vi gå 9. Så da blir det 2 mil i dag. Så det er en sånn historie. Sommertur, ja. Stien du følger, store trestikler. Gamle Hallevegen, veien til Halden, ja. Litt av en vei ned til byen. Når du kommer fram til Budalsvika, så er det enda 4 kilometer, eller? Ja, sant, ja. Det er den høla, ja. Ja. Det er ikke noe kul idé, men... Hva sier du, Arjen? Det tar vi når vi kommer fra. Her har det vært noen som bygget varder. Ja, vi kommer herifra. Man skal gå 4,5 kilometer alt innover her. Veldig bra tursti. Det er bygd opp sånne gangveier mange steder. Og det fortelles at det ble gjort for noen år siden da de åpnet parken, fordi det var meningen at Carl Gustav, svenskekongen, skulle komme her og gå innover. Nå vet ikke om han gjorde det, men resultatet er at vi har veldig fin løype å gå på. Godt merket. Mye fine opplysningsskilt langs veien her. Så det er for seg gjort. Her passerer vi en sjø. Jeg kan finne ut navnet på etterpå. En bitteliten innsjø da, pytt oppe i skøvene her. Vi er jo fortsatt i Sverige på svensk nasjonalpark. Ja, det er veldig godt rettelagt her. Nå går jeg bakerst i køen av hele gjengen i dag og filmer litt. På vei tilbake etterpå skal jeg prøve å ta litt bilder også. Kameraet ligger godt nede i baggen, ryggsekken, og jeg orker ikke å ta opp det nå. Men jeg skal tilbake, så da kan jeg ta bilder i stedet for å filme. Her kommer vi til enda et veiskille. Budalsvika. 2 kilometer igjen. Fra hovedentré har vi kommet fra, er det 2,5 kilometer vi har gått nå da. Så vi skal gå rødmerket linje her. Nå er det cirka bare 1,5 kilometer igjen til Budalsvika. Her passerer vi et annet flott vann innover også.
forsvinner gågruppa langs den røde løypa. Ganske mylent her. Men som man ser her vi kom derifra, det bygd opp slike traséer gjennom hele skogen her. Så det veldig lett løype faktisk å gå. Der står fruen og venter på meg og lurer på. Det går bra. Ja, her er det et råttent tre som står og lener seg der oppe. Det er ikke mye som holder det før det går tvers over stien. Og her kommer det et til. Der er også et som står opp der. Men det skal heller ikke rare dytten til før det hadde gått ned. Men jeg skal ikke forsøke meg på det. Her er vi i nasjonalpark, så her kan vi ikke gjøre noen ting. Vi er fortsatt på svensk side av grensen. Det regner fortsatt litt. Det var meldt at det skulle bli opphold etter en time. Det stemmer ikke, men vi er godt kledd da. Jeg har både regnjakk og tjukt under, så det fryser ikke. Så det går veldig bra. Her er vi ved grensa mellom Norge og Sverige. Der oppe er det dit vi skal. Her har vi Trestikkens nasjonalpark. Og det er 4,5 kilometer å gå tilbake den veien der. Så nå skal vi gå over opp til Budalsvika her. Som ligger på norsk side. Så her passerer vi grensa. Her er vi på Budalsvika. Pusset opp og gjort det pent her. Holdt det godt ved like. Det er jo Tistedal Friluftsforening som har ansvaret her, har jeg forstått. Nå har vi sittet her og spist lunsj. Og så skal vi gå 4,5 kilometer tilbake til Trestikkeland Nasjonalpark. Her har vi en del å velge i. Det er 25 kilometer der til hytta herifra. Og 2,5 kilometer til tomt Eliases hule. Det var jo han som drepte 17 års gammel jente oppi her, så han var på vei hjem fra Halden og gått æren. Så den veien her var ikke noe å sykle da? Nei. Det er til hytta, mener jeg. Nei, ikke for oss i hvert fall. Her også et fint vann. Nå er det bare 1,5 kilometer igjen til bilen. Går vi opp her og rundt, og så er det bro over vannet der nede på andre siden. Veldig glatt å gå ut i dag. Du har vært på
Fint utover her. Da er vi tilbake ved hovedinngangen til Trestikland, som det heter. Nå har vi gått ja, i hvert fall 9 kilometer, det har vært litt sånn side her og der. Men vi har gått til Budbadsvika, som er 4,5 her. Så har vi tittet litt rundt innover der og koset oss. Og her er det også flere som har kommet, ser jeg, som satt ved seg biler. Vi møtte jo noen folk inni her.